Da har jeg laget en tildelingsbil i appform. Så bra. Da legger jeg den inn i displayet, så vi får kjørt litt. Da har vi fått satt inn USB-minnepennen inn i Yondi-displayet. Da vil med en gang displayet skjønne at han har en minnepenn her, og spør hva du vil gjøre som neste steg. Da kan vi enten importere, eksportere eller installere software. Vi skal importere data fra minnepennen og AtFarm. Så ser han at han fant noe på minnepennen, så da trykker vi neste og import fra USB-enhet. Og så neste. Her fant han en mappe som heter Gen 4 Unassigned. Det vil si at innunder den mappa der så ligger det et tildelingsfil. Så da merker vi av den mappa og trykker neste. Og i den mappa så fant vi et RX-oppsett, en såkalt tildelingsfil, som vi da velger å importere rett inn i displayet. Nå er dataen importert, så da kan vi også ta ut minnepenn, eller bare la den stå der. Så er neste operasjon, det er da å ta i bruk tildelingsfila. Nå har vi først lastet den inn, men nå skal vi ta den i bruk og holdt jeg på å si til skjermen at nå skal vi bruke den tildelingsfila. Da går vi inn på knappen som heter oppsett, enten fra menylinja her nede, eller så kan vi gå inn på meny, programmer og arbeidsoppsett. Da velger vi øverste hjørne det aktuelle skiftet med yttergrense. Og her ser vi traktoren selv har funnet en traktor og en gjødselspreder. Produktnavnet har vi valgt i den tildelingsfile her til å være Opti NS2700, så det skriver vi inn på toppen for å få riktig dokumentasjon etterpå. Og så velger vi å bruke tildelingsfila. Det gjør vi ved å trykke på knappen som heter kontrollerhastighet. Der kan vi enten velge mellom en fast mengde som vi angir i sprederen, eller en tildelingsfil. Da huker vi av RX og trykker på det åpne feltet, og velger tildelingsfila vi akkurat lastet inn. Her ser vi da tildelingsfila som vi akkurat lastet inn. Da ser vi et visuelt bilde av den med variasjoner. Og vi ser også minmengden nitrogen og maksmengden nitrogen, eller i gjødsel, kilo per hektar. Den kan vi også overstyre. Hvis vi ønsker å gi mer enn det tildelingsfila sa, så kan vi gange opp det med for eksempel 110%. Da ser vi at tildelingsfila sa 22 kilo, men når vi multipliserte med 10, så gir vi 24 som min og 32 som maks. Da er det egentlig bare å trykke lagre, så er vi klare til å kjøre.